Hei og velkommen til Lokalt Fortalt, en podcast for nyere lokalhistorie med røtter i Bergen. I denne episoden, som del 2 av 2, går praten videre med stand-up-komiker Kristoffer Kjellrup. Verter fremdeles Ståle Befring, og jeg, Markus Scholz. Denne podcasten støttet av Bergen kommune og sponset av Rema 1000 Fjøsanger og Dovøy og Foss Musikk. En Cæsar var kul, men han var dårlig far, og jeg prøver å være en god far. Jeg driter på å være kul, jeg gir noe faen, jeg kommer ikke til å bli kul. Men jeg prøver å være en god far, jeg har en sønn, så jeg må klare i hvert fall det. Jeg heter forresten Kristoffer Kjellrup. Det er utrolig hyggelig at jeg har tatt turen hit i kveld, og jeg håper vi skal ha det gøy sammen. Jeg har som sagt en sønn, han heter ikke Kristoffer Kjellrup, for det har vært tåpelig. Det er jo folk som gjør det, det er jo han andre, åja, var du så bra. Men trengte vi mer av det? Du er jo stand-up-komiker. Ja, altså, vi hadde jo lyst til å fortsette, sånn, når vi gikk ut fra Fana, så var det litt sånn, vi koste oss på scenen, og da ble jo Ylvis en greie. Han ble jo oppdaget, det var jo, vi fortsatte jo litt å lage gøy, og lagde mye videosketsjer og sånn, og vi bodde sammen i kollektiv oppe på høyden. Så skrev jeg det stykket, en koffertsreise til Kuon City, skrev jeg, det var... Jeg husker ikke når det var, men det var i 98 eller et eller annet sånt. Ja. Og så hadde vi det som, faen, folk sendte jo inn et synopsis av handlingen til et sånt styre, og så valgte de ut, og så valgte de vårt stykke. Så vi måtte jo skrive der greiene. Vi er ikke gode på tidsfrister, så vi satt jo oppe siste natten og skrev det meste med, og en annen bare skrev på tur, bare vekket hverandre, bare sånn, du, nå må jeg sove. Så var det sånn, hva var det siste som skjedde? Nei, du er inne på kontoret til sheriffen, og dette skjedde, så vi måtte bare lese igjennom, og bare sånn, ok, videre, det var bare rett inn, førte rett inn, det var ingen kladd. Men det ble jo en stor suksess, se sånn i Fana skoletaters målestokk da. Fikk gode kritikker, og så var han Tore Bø der, den gamle BR-journalisten. Ja. Og han forelsket jo seg i Bård, Ylvis Åker. Så han skrev jo i anmeldelsen til stykket, så skrev han Petter Brandt, som var manageren til Kenneth Sivertsen, Herbjørn Kåkevik på den tiden. Her må du bare... Du må komme deg til Fana skoletater, for dette er det største talentet han noensinne hadde sett. Okay. Så her må han bare kjenne sin besøkelsestid. Og han gjorde det da han kom opp, likte det han så. Og så skulle han lage et show med Bård. Og så var vi jo sånn, kult, det, Jesus, er han såpass bra? Vi syntes jo han var gøy, men vi syntes jo vi var gøy, men det var sånn, såpass bra nivå at du kan liksom sette opp show i sentrum og greier, det er jo flottesen. Og så fant jo han og Petter Brandt ut at, etter hvert at han hadde jo en bror, og så bare sånn, ja, er han flink da? Så, ja, han er jo like flink som meg. Så bare sånn, det trodde han ikke helt på, men så viste det seg at det stemte jo. Så da ble jo Ylvis en greie. Så vi ble jo veldig inspirert til det da, så da var det sånn, ok, hvis de får det til, så da er det faktisk realistisk å tro at du kan bli noe på en scene å gjøre, for før det så hadde det bare vært en hobby, det var ikke noe sånn, nei. Det var veien til liksom Oslo og stand-up virket veldig lang. Det var, hvem visste hvordan man skulle gå den stien? Det var jo ingen opptråkk. Det var ingen vei dit. Det var jo bare... det var ingen av oss som visste hvordan man skulle bli komiker. Nei. Det var jo bare noe andre holdt på med. Det var jo kjendiser, og så var det oss som var langt unna. Men når de ble det, så var det sånn, ok, kanskje ikke veien er så lang. Så vi fortsatte jo å tulle og tøyse og holde på med sånne sceneting, og så... Og så etter hvert så var jeg litt sånn, begynte å bli lei av å gjøre ting uten å få noe lønn. Sant? Det var jo mye frivillig, mye egeninnsats, lite penger. Og så er Kalle, jeg kommer ikke alltid tidsnok, så det ble litt mer så lei. Så det ble ofte jeg som gjorde masse ting, og så... Ja, jeg måtte dra hele tiden. Jeg følte det var mye jeg måtte dra lasse. Så jeg tenkte sånn, jeg må bare høre på min mor, jeg må ta min utdannelse. Så jeg søkte på masse NTNU og Stavanger og noen greier. Og så begynte Kalle å sysle med tanken om å satse. Da. Så vi var litt sånn, han ene ville bli jurist, jeg ville bli utdannet meg. Så sånn, at Kalle begynte med Øyvind og Anders Hoff, sant? Øyvind kjente vi fra Fana. Anders, visste jo hvem han var på grunn av NHH-revyen, så det var bare sånn, det hørtes jo ut som en perfekt pairing, de tre, så det var sånn, kjør på dere.
Og så fikk jo de veldig suksess etter hvert, så det var liksom, far, kanskje vi skulle bare hengt oss på der. Det kanskje var et dårlig valg. Men da var jeg mye mer inne på tanken om at jeg hadde veldig lyst til å begynne å gjøre stand-up. Men igjen så var det sånn, det var jo ingen klubber utenfor Oslo. Det var jo ingenting. Så da var det sånn, ah, fuck it, jeg bare begynner å studere. Og så hadde jeg misforstått hele det der hvordan du søkte, for det hadde også forandret seg fra jeg var, gikk ut fra gymnasiet til jeg begynte å studere. Så jeg trodde liksom at du kom inn på de stedene, så måtte du si nei etter hvert, for det var jo alltid i avisene sånn, nå må folk lære seg å si nei til studieplasser de har fått, for folk stopper venteliste, det er ganske kaotisk. Så det hadde de gjort, de hadde tatt noen grep da, så hvis du kom inn på noe og det var første prioriteten din, så kom du bare inn der, og så bare røk alt det andre. Jeg trodde jeg skulle velge å vrake i hvor jeg kom inn. Ja. Men det var bare sånn, nei, du kom inn i Stavanger, that's it. Og så, nei, vel, jeg går opp i Trondheim, så bare, ja, da burde du satt deg på første plass. Ja, dette burde noen fortalt meg, dette må du sette deg inn i selv. Ja. Så jeg begynte i Stavanger, og så begynte jeg å studere der, og så ble jeg med i noen revygreier der, og så etter hvert så mistet jeg interessen for skolen, og mer interesse for å bare begynne for meg selv. Så begynte jeg med stand-up der nede. Og det var, ja, det var ganske skummelt, for det er revy og alt sånt der, da er det puggetekst, skrive sammen med andre, du har en karakter, går du opp på scenen, så ingen ler, så sånn, nei, da driter vi i den karakteren, og kanskje ikke var så god idé. Men stand-up er jo veldig sånn personlig, det er deg. Så hvis ikke folk ler, så er det jo sånn, nei, det er du. Det er bare en og alene deg som er morsom. Og det var jo mye større fallhøyde, følte jeg med en gang, enn det revygreiene. For da er du alltid sammen med noen, da kan du gå bak og være sånn, Jesus, det er floppet, og så ler vi sammen. Det er mye bedre å feile sammen med noen, enn å feile alene, for da sitter du bare alene, og er en dust, og det er kun deg selv å skylde på. Så det jeg merket, det var bare sånn en enorm forskjell på å gå på scenen med stand-up, og gå på scenen med revy. For revy hadde alltid vært sånn trygt, og det gjorde meg ingenting. Men stand-up var sånn, uff, det var... Ja, det var rett og slett fallhøyden helt sinnssykt høy. Og jeg sier aldri hva jeg egentlig heter, for jeg har et alt for langt navn. For jeg var vokst opp i Fana med foreldre som tror vi er baroner og sånn, så jeg heter noe mye verre enn Kristoffer Kjeldrup, som er ille nok. Men jeg heter Kristoffer Andreas Dedekam Kjeldrup. Det mangler bare et fond i denne navnet der. Det er Dedekam Kjeldrup. Det er en slekt du ikke vil vite noe særlig om. Jeg vil ikke slektsforske det, jeg vil ikke vite hva vi har gjort. Altså, du skal ikke langt tilbake enn før du finner slaver. Det hører jo alle. Jeg tror min mor de vokste opp med slaver. Jeg vil ikke vite noen ting. Prøv å distansere meg. Og så begynte jeg å skrive... Måtte jeg bare begynne å skrive et show, for det var ingen klubber. Sånn. Så det første jeg gjorde var jo liksom ha et show på en time. Det var debuten min. Bare kjøre på med en time med stand-up. Og det var beinhardt. Var det ute og betalt og kjøpt billett og kom og høre, eller hadde du prøvd? Ja, jeg har aldri likt å gi vekk noe gratis. Jeg føler ikke at publikum som får ting gratis, de føler ikke med det helt tatt. Så du prøvde ikke det ut på noen måte sånn i... Nei, det er mye verre å gjøre stand for et par stykker som du kjenner. Nei, det er jo enda verre. Nei, du må stå der og bli blendet og ikke vite hvem som sitter i salen. Så, og det, å gjøre stand-up for folk, det er aldri giddet. Jeg må gjøre det nå da, når jeg setter opp show, for nå... Ja, nå er vi blitt litt mer profesjonelle, og nå får jeg med Ole So på regi, og han krever jo at du faktisk fremfører det foran han. Og det er beinhardt, altså. Det er jo enda verre enn å stå foran 400 stykker. Ja. Men du var jo en av de første som var ute med stand-up. Var ikke det du som lå til rette for stand-up i Stavanger? Jo, etter hvert så begynte, så hukket jeg opp med en annen sette, Jan Rune Holdu, så han har blitt ganske populær under korona med en sånn karakter han lagde som heter June Kommune. Han har jo holdt på med mye sånn dragshow og sånn, men han har aldri gjort stand-up. Så når jeg begynte med stand-up, så var det en som tipset meg om han, og så gikk jeg ned og spurte om han hadde lyst til å gjøre noen minutter, så sa han, ja, hva får jeg det? Og så sa jeg, nei, ingenting. Jeg kan få en... Hvis det går bra, kan du kjøpe en øl til deg. Det var nok det. Og så sa han, jeg bare gir meg litt betenkningstid. Og så gikk jeg opp på et kontor, og så ringte han meg, så sa han, jeg er klar. Jeg kan være med. Og da var det en sånn åpen mikrofongreie jeg hadde på det studentstedet.
For jeg tenkte, jeg må ha et sted der jeg kan faktisk øve meg. Jeg kan ikke bare sette opp show og kjøre en time, det er alt for hardt. Så jeg må ha et sted jeg kan skrive og jobbe med litt sånn sakte opp. Og så håper jeg kan dreve med noen. Det må jo være gøye folk her også. Så han var jo kjempegøy, så jeg fikk med han etter hvert. Og vi startet opp Loi Loi komiklubb oppe på Martinique. Det var plass til 40 stykker. Det var sånn, det er helt perfekt. For kommer det 10, så er det greit. Kommer det 20, så er det halvfullt. Og trenger jo bare selge 40 billetter. Det er jo helt nydelig. Og så vokste det og ble bedre og bedre. Vi fikk med oss et par andre folk, og så fikk vi med oss en setter Rune Bjerga, som er også, altså han lever av det. Så begge de lever av det nå, eller alle tre lever av det nå, så startet vi opp stand-up Stavanger. Og det var bort på Stementen som et litt sånn kulere sted. Og de hadde opprinnelig sagt nei. Vi spurte om vi kunne ha det der, de var sånn, nei, det var ikke kult nok. For det at det var ikke i tiden, liksom, eller? Nei, vi var ikke bra nok. Nei. De synes ikke vi var kule nok, vi var ingenting, det var bare sånn, nei, dette, de hadde ikke noe tro på det. Og de hadde liksom høy standard, sant? Og det var det kule, det var de der Mongoland-gjengene, de som lagde filmer, de hang på sementen, de var Kristoffer Joner, den gjengen der, så det var mye hippere, mye kulere enn oss. Men så etter hvert, så jeg tror vi fikk et greit rykte, at det er faktisk ikke så revet de der folkene. Så da fikk vi lov til å stå der, og jeg husker vi fikk med oss Per Inge Torkelsen og Vegard Hol, begge er jo døde nå, så det kanskje var kanskje det ligger en forbannelse over hele stedet. Men vi fikk med oss litt folk etter hvert, og lovet aldri noen gull og grønne skoger. Det var sånn, nei, vi splitter betalingen når du får mest, men du får ikke mye. Og så sa Per Inge bare sånn, nei, det er ikke dette jeg lever av. Dette lever for, når du sier det. Ja, så vi greide nå å få stable stand-up Stavanger på beina, og så reiste jeg etter hvert da, og startet stand-up Bergen sammen med en fra Stavanger, i Bergen. Og så bare ga jeg fra med det stand-up Stavanger, det ga jeg fra med til humorfestivalen der nede. Så de driver jo på fortsatt. Nå er det vel startet opp igjen, men ja, det har gått igjennom et par navn. Men det var jo, grunnstammen kommer jo fra det miljøet vi skapte. Så det var lenge på sementen, og nå er det andre steder, og nå har det blitt noe. Ja, oppsplitting, jeg vet ikke om hva de holder på med, men jeg har heldigvis ingenting med det å gjøre. Nei, men det må jo være litt kult å være den som faktisk har bidratt til at det ble poppis i Stavanger, og være en del ut av det er jo litt kult da, tenker jeg. Ja, jeg tenker egentlig mer kult i Bergen, altså, for der har jeg jo vært mye mer involvert over mye lengre tid, og vi har fått frem. For jeg tenkte jo alltid at Stavanger, jeg ser ikke på Stavanger som en sånn ekstremt morsom by, sånn generelt. Altså, jeg tenker at Bergen er jo en ekstremt morsom by. Vi er jo mye mer glad i å le, og vi er mye mer grenseløs, og vi har ingen sperrer på hva vi sier til hverandre. Mm. Og Halloen i Drevold er liksom, det er, kan du si til de fleste bergensere, det er ingen som blir fornærmet. Vi har en veldig tykk hud, så jeg føler alltid at det bergenske lynnet som vi har lånt litt fra Nordland og fra Nederland og Tyskland, at vi har liksom tatt til oss mye gøyt derfra da, og skapt vår egen greie der alt er greit å kødde om, og alle må tåle det, og denne køddingen med litt sånn hjerte i bunnen, det er vi vant med, og det er en del av vår kultur. Så er det bare sånn, det er jo som skapt for stand-up, det er jo det stand-up er. Det er jo en frekk fyr som står på scenen og harselerer med det meste. Og så er det liksom hjerte i bunnen, det har jo bergenser. Vi er ikke ondskapsfulle, vi er ikke en sånn kynisk by. Sant? Oslo kan gjerne være en sånn overfladisk og ting er ikke lov til å si, men så er det noen sånn kynisme under det. Og en helt annen kultur for sånne ting enn det vi har. Jeg synes vi har en, det er bare sånn, ja, vi er 100% skapt for å stå på scenen i stand-up. Ja. Jeg synes det er alt som har ledet Bergen frem til nå, er bare sånn, ja, det oser stand-up. Sånn. Du ser jo det på Daffel Lyngbo og sånn også. Det er denne frekke kjappheten. Sånn. Vi er kjappe i replikken, og vi verdsetter humor. Vi synes det er gøy å le. Vi er alt, og når jeg hører andre nordmenn snakke om hvordan nordmenn er så undertrykt, og når du er på bussen, sånn, så hvis en dame som prøver å komme seg av og bussjåføren ikke får seg med seg, så er det ingen av oss som tør å si noe. Sånn. Det er en komiker som har stått på scenen i Oslo og sagt dette, mens jeg har vært i salen og tenkt sånn, det hadde aldri skjedd i Bergen. Nei. For da er det bare, hei, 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 og folk roper, alle roper, og folk slår opp på liksom bak han av sjåføren, men faen, du må jo stoppe, hun skal jo av, sant? Det er bare sånn, ja, det der har ikke vi i vår by. Folk sier fra. Ja, og det er jo en god greie da. Kjempebra, sant? Og så drar vi det ikke for langt heller. Jeg føler at bergenser er sånn noenlunde innenfor. Ja, absolutt, det må jo være lov å gi beskjed, tenker jeg. Ja, det tenker jeg. Du ser at det er ingen...
reagerer. Så når vi startet opp i Bergen, så var jeg veldig sånn, jeg hadde en veldig tro på at, for jeg synes i Stavanger så slet jeg litt med å ha rekruttering. Jeg fikk noen som var flinke fra før, sånn Rune Bjerga hadde drevet med revy fra før, og Jan Rune hadde holdt på med dragshow, sånn Per Inge var jo en av de største komikerne i Norge, og alle de andre greide å liksom få med meg der. Det var jo egentlig veldig sånn etablerte folk. Mens i Bergen så fikk vi med oss folk fra, som aldri hadde stått på en scene før. Så vi fikk jo med oss Vidar Hodnekvam og Ole So og ja, Stian Blipp er jo litt forskjellig, for han har jo stått på scenen, og han tror hadde klart seg uten oss. Jeg tror han hadde klart å bli det han er i dag, uten noe som helst hjelp. Han er veldig sånn selvhjulpen. Men mange av de andre ble jo noe på grunn av at de hadde en mulighet gjennom Stenner Bergen å faktisk stå på scenen, og vi dro de med, og vi pushet de frem. Og nå er det masse komikere borte i Oslo. Erik Krok også satt nettopp på show, Kjør Koppen, alle de der er bergensere, som jeg tror hadde slitt med å bli noe på en scene uten oss. Jeg tror ikke de hadde, jeg tror rett og slett ikke de hadde gjort det, uten at vi hadde hatt kurser til, at vi hadde hatt noen lav terskel for å komme på scenen, at vi hadde hele tiden bare pushet folk, og de vi ser noe i, er det sånn, ok, du må bare satse på dette greiene her. Mm. Og noen har gjort det, og noen har blitt så flinke, og så proffet at de faktisk har flyttet bort til Oslo, og nå lever de av det. Det er jo det som skjer med mange som blir kjent i Bergen. Nå er jo du, du er blitt stor. Du har jo fylt ut massevis av show nå, og hatt show både i Stavanger og Oslo, og ikke minst Bergen. Er det lettere å lykkes i Oslo? Er det derfor alle flytter over, eller hva er det som skjer der? Det er mer muligheter, og så er det flere veier til å jobbe med det fast. Sant? Du kan få jobb for TV, du kan få kontrakt med Stand Up Norge, du kan gjøre masse firmajobber, sant? Du kan komme under vingen til Elina Kranz, de har et stort apparat. Så det er litt mer sånn at det er litt flere sånne stier frem til målet i Oslo. Mye større muligheter, og spesielt i en TV. Sant? Det er jo nesten ingenting som blir laget her på Vestlandet. Her må du kjøre på selv. Her må du skape din egen lykke. Mens der borte så er det litt mer muligheter. Og flere jobber å få det. Ja. Så det blir litt sånn som med fotball. Sant? Hvis du blir god nok i Norge, så begynner du å spille for utlandet. Sant? Det er de færreste. Det er sånn, nei, jeg bare blir i Brannet. Ja, ja. Tore André Flo var ikke sånn, nei, jeg har lyst til å spille i England. Nei, jeg trives faktisk ganske godt her. Det er pengene og mulighetene drar jo det til større steder. Da. Og i underholdningsbransjen så er Oslo altså bare på et helt annet nivå enn alt annet i Norge. Ja. Så det er liksom, det er vårt Hollywood. Men hva tenker du om deg selv nå da, hvis det er noe du vil snakke om? Altså nå, du lever jo greit ut av det nå. Men er det sånn at du noen gang tenker at faen, kanskje jeg også skal ta turen til Oslo? Altså det er mye fordeler med å bo på Oslo, i Oslo, men jeg har jo aldri hatt noe drag mot det der å bli så enormt kjent og sånn, for jeg ser at det er så mye bakdeler med det. Og det er jo sånn, det er jo noe i meg som er sånn, før du snakker om, du gjør alt for å bli kjent hele tiden. Men det er jo sånn, ja, men nå er jeg på veldig sånn behagelig nivå. Jeg hørte en podcast med han Louis C.K. som gikk for en skikkelig smell og onanerte foran folk som ikke hadde lyst til, og så kom det, ja, jeg ble dratt frem under den mito-greien, og jeg er sikker på at han er ekstremt bitter og føler det urettferdig, for han ble liksom slengt i samme båsen som folk som, ja, som nå sitter i fengsel, og han gjorde jo aldri så ille ting da. Men han var helt klart over grensen for hva som er greit, og nå har, føler jeg det her mito har liksom røsket litt opp i samfunnet, og bare sånn, ja, kanskje vi skal heller ta vare på damer og si fra hvis menn gjør kjipe ting, og i stedet for bare sånn, ja, du vet jo hvordan Tore er, når han drikker sprit, så bør du helt ikke. Altså, merket det med min egen oppvekst, at du bare sånn, du lot jo ting passere med venner, sånn, du bør helt klart seg fra, du kan ikke oppføre det sånn på fest, du må ikke gjøre det, det er jo helt krise, du kløper på rumpen, du er en venninne, hva skal du holde på med? Men han har fått sin straff, og det som har gjort skjedd med han, er at han er ikke med lenger i mainstream TV, han er ikke med på, han får ikke lov til å være med på Conan og de store showene, nå er det bare stand-up, og han må gjøre sine ting, men han sier jo det, men nå får jeg bare folk som liker meg, jeg er jo ikke kjent lenger, det er jo ingen som kommer og ser på meg fordi at jeg er kjendis, og på første siden av Rolling Stones, og blir kåret til ditten og datten. Nå er det kun folk som, altså nå er det en belastning å gå på mine show. Folk
sier jo ikke at de går på mine show, for det bare det å bli assosiert med han sånn, liker du fortsatt denne krisen. Så han har det mye bedre nå, for nå får han bare sine folk, og det er jo egentlig det som er denne kjendisgreiene med at folk kjenner det igjen på byen, og det har vært nok med kjendiser til at jeg bare ser at, uff, det ser ikke noe gøy ut, og du kan jo nesten ikke gå ut. Du kan nesten ikke være ute etter klokken 11 lenger. For det er så mange som kjenner det igjen, og så må du være hyggelig med absolutt alle hele tiden. Mm. Til og med hvis de er sånn småfrekk på byen og full, så kommer de bort, så skal du, er det liksom forventet at du skal være en utrolig hyggelig og stille opp på alt. Du ser jo det med Kevin Vågene, Stian Blipp, Kalle, Dag Søas, alle de der. Det er sånn, ja, det meste er veldig hyggelig. Men mennesket er sånn skapt at hvis du får 1000 hyggelige beskjeder, men én kjipe, så er det den kjipe, den teller. Den utveier 1000, for ja. Det har vært så viktig i evolusjonen at det er sånn for positive barn ting, det preller av, mens de negative er så viktige for ja. Overlevelsen. Mm. Så den negative greien, det sitter i DNA-et vårt, det er viktig for oss. Ja. Så det sitter mye lenger i kroppen. Og jeg føler kjendiser sånn, ja, du får sikkert 100 000 meldinger som er hyggelige, men du får også 1000 meldinger som er kjipe, og det, du blir jo helt, jeg takler jo ingen kritikk i det hele tatt. Jeg skjønner ikke hvordan sånn her, ja, sånn Sumaya, hun som ja, endte opp med å bli skjelt ut av Atle Antonsen, selv om han sikkert prøvde å være morsom, så var ikke det gøy. Men hun har jo fått så mye pes i ettertid, og før det. Helt, jeg skjønner ikke hvordan, og Maria Stavang, alle de, og Marte Leivestad, jeg skjønner ikke hvordan de takler å leve. Når så mye negativitet blir slengt mot det helt uten, altså det er liksom ikke fortjent på noen som helst måte. Nei, det er ikke det, og de har jo ingen skyld i det heller. Nei, og bare sånn, altså Maria som bare lager videoer, står på og skaper egen greie, får så mye drittkommentarer, og fikk så mye kommentarer på at hun var overvektig før, da. Hun var ikke overvektig heller, men hun var mye rundere, og hun køddet mye med kroppen sin, og la ut bilder, og hun dobbelthaka hele tiden, så var det masse drit på at hun var tjokk. Og nå når hun har slanket seg, får masse drit på at hun er tynn. Ja. Han sviktet de som har høy BMI. Altså det er bare sånn, kvinner får jo bare sånn helt annen, de lever en helt annen virkelighet. Hvis jeg får én kommentar under en video, det er masse folk synes det er gøy, og så er det en som sier, jeg synes ikke dette var gøy. Det går jo helt i kjelleren med en gang. Så selv om du får mye mer sjanser på TV og alt det der greiene i Oslo, så er det egentlig ikke det. Det er ikke det egentlig. Altså, det er i hvert fall det jeg prøver å si til meg. Det er ikke det jeg bør strebe etter. Da. Det er ikke noe, den der likes og alt det der greiene, det er ikke der, min karriere bør være. Det bør ikke være avhengig av det. Du vet godt at penger ikke gjør deg lykkelig. Penger er opp til en viss sum, og så går det greit. Men det er jo ingen milliardærer som virker. Altså, ser du på Kjell Inge Røkke, det er jo ikke sånn, han virker så jævlig lykkelig. Det er jo sånn, det var bedriten til å være, så alle de her, Jon Fredriksen, har aldri sett han smile engang. Nei. Når han smiler, så har han sånn ekkelt, sånn her, det er sånn kjipesmil, du oser jo ingen lykke gjennom noe av det, Abramovic og Putin og alle de rike, sånn, de ser jo helt miserable ut, og du vet jo det innerst inne, penger skaper ingen lykke på noen som helst måte, og berømmelse skaper ingen lykke, det er et par stykker som takler det bra, mens de fleste går jo til grunne, og får forferdelig og angst og sosial angst, og orker ikke å være ute lenger, så jeg skjønner ikke hvorfor jeg liksom sånn, for jeg har jo lyst til å være med på Nytt på Nytt, det ser jo gøy ut, men jeg vet jo med meg selv at det er jo like greit å ikke være med, og bare gjøre mine ting, og folk oppsøker meg, jeg blir liksom ikke eksponert for folk som ikke trenger å bli eksponert for meg, for humoren min er jo langt ifra for alle heller. Ja, det kan vi gjerne komme litt inn på, men du er jo kjendis nå da, Kristoffer, i Bergen. Jo, jeg er kjent i Bergen, og jeg merker, men jeg er fortsatt på den nivået som det er hyggelig, Alle mine interaksjoner med noe som sier noe til meg er utelukkende hyggelig. Og det er jo der jeg bør være. Ja, for det at når du spiller show på show på show, så blir du jo mer ettertraktet også, for det at folk liker jo det du gjør. Og da kan du jo ikke unngå denne kjendisstatusen hvis du nå blir dratt ut i alle bevarkanter i Norges land. Så vil jo denne kjendisstatusen ikke bli mindre. Nei, det er sånn, jeg snakker med et par stykker, men sånn, de hadde lyst til å bli kjennet, og det er folk som har liksom vært i bransjen en stund, og sånn, det synes jeg høres helt snålt ut, jeg synes de fleste er liksom selvbevisst nok, og liksom, ja, oppegående nok til å skjønne det, jeg tror ikke det er noen utelukkende positive ting. Det er noe som er bra, men
ja, det er toegget sverd der greiene. Så selvfølgelig, jo mer kjent du blir, jo mer billetter selger du, jo flere kommer på show, jo flere ler av deg, men så kan du også tiltrekke deg feile folk. Men greien er at hvis du er mye på TV og sånn, så kommer jo folk på feile premisser. Det de kommer fordi at de har hørt av en annen at du er kjent, og det er en ny ting, det er noe folk går på, jeg vil også henge med på det, men så setter de ikke inn i hvem du egentlig er, så blir de helt forferdelig, for det er plutselig spøker om noe som du i deres syn ikke skal spøke om. Jeg har jo ingen sperre på hva jeg spøker om, så der bør det helst være folk som skjønner hva de går til da. Det blir litt sånn som å gå på en hiphop-konsert, så sånn, jeg liker ikke rap, så sånn, nei, da bør du ikke være her da. Ja, for det er jo det som er litt utfordrende med stand-up. Sant? Nå hørte jeg det intervjuet du hadde med hun, Nikki Glaser, og da var dere litt inne på det temaet der om at dere kan kødde med alt, og dere vil kødde med alt, og så er det jo alltid en eller annen som føler seg truffet av et av de temaene man tar opp, sant? Og det kan jo være det minst alvorlige av det dere har køddet med. Veldig rart hva folk henger seg opp i. Men hvordan opplever du det når du står på scenen? Har du noen som gjerne har fått en billett som egentlig ikke vil være der, som kan på en måte håne litt ut av det? Og, hvordan, nei, men det er jo folk som går. Jeg så jo to litt sånn eldre damer, de gikk jo bare noen halvveis ute i showen min sist. Skjønner ikke hvorfor. Hvorfor de satt der så lenge. Du kan ikke bare gå over Ego. Det har vært mye opp igjennom, men så når du står på klubbkveld og sånn, da trener du, da øver du, da tester du ut ting. Så da er jo det ting som jeg helt klart ikke står inne for. Jeg sier ting, og så er det sånn, ok, det der kan jeg ikke si. Jeg må aldri si igjen. Det er jo helt horribelt. Det kommer helt feil ut. Så da jeg skjønner det, men når jeg har et show, så står jeg inne for de tingene jeg sier. Men når jeg ser gamle klipper med seg, så er det sånn, ok, det er tidene forandres, altså. Det var greit å si før i gamle dager, men nå holder vi unna den tematikken, det menneskesynet, og sånt. Før jeg kunne gjøre det, kødde med overvektig, og sånn, jeg snakket om at jeg likte spesielt overvektig, så hadde jeg sånn fipsjekk bare for å vise at her kunne det vært en hake. Ja, ja. Sånn, nå har jeg blitt, en av de selv. Så jeg meg selv med mine gamle vitser. Står en sånn tynn gypling fra Fana der og kødder med høy BMI, og så sitter jeg her en gammel, middelalderen mann med høy BMI og blir fornærmet av meg selv. Nei, tidene forandrer seg, og jeg prøver å forandre meg med dem, og prøver å holde meg innenfor grensen av hva som er greit å si. Men jeg liker jo å kødde med ting som er mørkt. Jeg liker å kødde med det meste. Jeg har ingen sperre for hva jeg selv synes er gøy. Jeg er alltid ledd av det meste. Jeg vokste opp i en familie som ler av det meste, som roast av andre. Vi ler av alle. Ingen som tar seg selv høytidlig, akkurat en i familien som er sånn, nei, du må ikke si det til han da. Alle har vært fritt vilt. Ja, for det er ikke ment vondt. Nei, men det er jo litt sånn, det er en frekkhet da. Bergenser er sånn, vi er frekke mot hverandre. Og vi stikker litt, vi kan stikke litt i såre ting, men så, du vil jo bare le, sant? Og du tåler det selv, sant? Du gir og du tar. Og er du med på leken, så må du tåle steken. Det har vært siden jeg var liten. Nå er jo ikke det lenger. Nå må jo folk få lov til å være med på leken, men så skal ikke de tåle steken. De har ikke lyst til å tåle steken i det hele tatt. Alle hunder kommer fra ulv. Er det noen som visste det? Er det noen av dere som visste det? Jo, hvorfor ikke dere så fra? Aldri visste. Og det gir ingen mening at alle, noen hunder, ja, men ikke alle. Sjefer kan jeg skjønne. Jeg kan skjønne at sjefer får sånn tipp, holde fra var en ulv. Men en mops, er det en ulv? Seriøst, er mops en ulv? Hvor mye astma skal en ulv ha for å bli en mopsa? Hvor mange sparketryner snakker om her i generasjoner? Ulven er jo skogens konge. Kast en mops ut i skogen og se hvor lenge han varer uten inhalator. Det er 2 timer eller noe sånt. Det er helt udugelig vesen. De er veldig gøye, men de er udugelige. De er kun ulv, er de det? Og chihuahua, er det bare ulv? Er det ingen rotte? Ingen seriøs? 20? 14? 12? 9% da. Vi rydder med en ulv i vesken nå, det er jo helt galskap. Så i notatene mine her at du fikk stå opp prisen i 2013. Og det er jo 10 år siden det. Så du har holdt på lenge. Ja, jeg hadde jo holdt på nesten 10 år når jeg fikk den. Og da hadde jeg blitt nominert et par år. Og det er jo på grunn av, den går jo ikke bare til en
den som er best, den går til den som gjør mye for miljøet, jeg føler det derfor jeg fikk den, for jeg drev stand-up Bergen og var... Vi hadde en påvirkningskraft ute i Norge, så vi var liksom i starten av denne bølgen, så nå er at nå er det masse stand-up-klubber overalt. Når vi startet, så var jo stand-up Trondheim nede fortelling. De hadde startet litt før oss, Pernille Sørensen og Dag Sørås, de hadde jo startet der oppe. Okay. Men den var jo ikke aktiv. Stand-up Stavanger startet vi, så stand-up Bergen, og så hadde ballet på seg. Nå har jo de fleste byer og små steder stand-up-scene da, som blir drevet av ildsjeler rundt omkring, og det føler jeg at vi har vært med å påvirke, at vi har dratt Lasse der og fått med oss og vist at det går jo an å bare skape sitt eget miljø, og det har hele tiden vært i vår filosofi da, at vi skal ikke bare belage oss på at Oslo-folk skal komme over til oss, vi må skape et eget miljø, så kan vi få over en bra en fra Oslo, eller en fra Stavanger, eller fra Trondheim, men en headliner, og så skal vi greie å skrape sammen folk selv til å fylle opp de andre plassene. For det at vi må jo også vokse som miljø, vi må jo også ha en scene å stå på. Så det føler jeg at vi har klart. Og... Ja, du litt rundt og gir litt nei, start, inspirerer nå, litt? Og... Nå har jeg trukket meg ut av driften, nå fokuserer jeg kun på meg selv. Nå... Me, myself and I. Sånn blir det når man bikker 40. Det er herlig, ja. Ja, men det var altså, jeg føler jeg har gjort nok. Nå får jeg ganske mye PS i Bergen, for det er hver gang jeg kommer inn, og så stikker jeg bare innom, så står jeg på scenen, så går jeg igjen. Det var sånn, ja, men jeg har familie. Og du får PS, for du blir liksom ikke med på den der... Nei, ikke med på det sosiale. Greien lenger. Ja, riktig. Men jeg har jo vært nok med på det sosiale. Altså, i min samvittighet, så er det sånn, jeg har hengt opp plakater mer enn de fleste. Ja. Og det er altså, desidert den som har hengt opp mest plakater. Desidert den som har stått, som har vært der mest, så nå er jeg gjort mitt. Jeg har hundrevis av timer, både frivillig og noen har jo fått lønn for det. Men jeg har vært med og startet det og sånn, og ja, dere var ikke med når vi var aktiv på det sosiale. Mm. Nå kan ikke jeg gå ut og drikke på noen sted lenger. Det var jo før, vi fikk jo pengene fra døren, og det fikk vi kontant. De flyttet på vei ut, ja. Ja, det var jo, vi gjorde opp kassen, og så tok vi inn det vi skulle til klubben, og så ble jo resten delt ut til komikeren, og det var cash. Vi fikk plutselig 1800 i hånd for det du hadde gjort det 15 minutter, og så var det rett på en pub, og så var det å spandere på de som hadde vært der. Sånn, folk kom jo på showet, de betalte i døren, de gikk jo overskudd på slutten, fordi vi spanderte, vi var jo så takknemlige for at folk kom og så på oss. Ja. Så jeg har festet nok og alt det der greiene, nå må nye tryner ta seg av den biten. Jeg er ikke så veldig sosial lenger, utenom å være med familien min, men jeg ser jo det nå at, jo da, men når du turnerer rundt, sånn takk for Lyngbe, han er jo ikke... Han har masse ting, han. Det er ikke rart at han ikke orker å henge så mye. Han har vært jækla hyggelig med oss opp igjennom, og hver gang han har hatt show i byen, så han har ofte stukket innom når vi var på Riks, og da har han dukket opp på scenen og gjort 10 minutter. Da. Sånne ting er jo liksom, jeg ser jo det at når du har blitt et stort navn, så er det selvfølgelig, det er jo kult at du er der litt, og er med og sånn, jeg prøver litt, men... Jeg merker det at jeg nå konsentrerer meg mye om mine ting. Jeg har nok å gjøre. Og de få timene jeg har til sosiale ting, de bruker jeg på min sønn og samboer. Som oftest. For jeg får dekket det der behovet for festing. Så hver gang jeg er i Oslo, så har jeg som oftest ikke med meg familie. Og da får jeg et par dager der jeg går ut på byen, der jeg henger med folk, der jeg er på kafé og lever sånn som vi gjorde i gamle dager. Og det er... Fyller opp begere. Får du tilfredsstilt biten der? Jeg gjør jo aldri noe sosialt lenger utenom at det er i forbindelse med noe stand-up. Jeg får så fylt opp det der sosiale greiene at det var sånn, jeg trenger ikke mer enn det. Det er mer tid for deg selv, egentlig. Også. Ja, og så borte i Oslo, der bor jo de jeg kjenner. Mm. De fleste komikere, utenom Jan Tore Kristoffersen, han er en av disse igjen i Bergen, men de fleste andre har jo flyttet bort der. De jeg har kommet opp med har jo flyttet bort der. Så det er Jan Tore Kristoffersen og Pål Rønne, de er liksom fra gamle dager. Og så et par andre som jeg kjenner jo etter hvert. Men det henger mye med de her Oslo-komikere, og der, jeg synes det er mest misunnelig på med Oslo, er
at de har et mye større miljø av komikere som lever av det, som har tid på dagen til å drive dank og henge på kafé. For det elsker jeg, å sitte på kafé og ta en quiz og drikke kaffe og preke piss. Komikere er jo helt nydelig å være med, for de har jo ingen sperrer for hva de kan si. Så der får du aldri noe sånn, det kan du ikke si sånne ting. Hvis vi har, det er så å si ingen komiker som blir fornærmet av noe, så du kan jo si de mest horrible tingene som finnes i hele verden, og likevel så er folk sånn, ja, det er faen sant, det var et poeng der, sant? Det merket jeg med Unnike Glaser, så plutselig bare vi innom. Snakket om de grusomste temaene, men det, vi snakker på en sånn normal måte om de verste temaene, og så analyserer vi det, og snakker litt rundt det, og jeg blir enig om at, ja, du er forferdelig med det, vet du hva som egentlig var litt morsomt med Auschwitz, altså, var sånne ting, som vanlige folk er sånn, du kan ikke si noen ting, sånn, ja, men det er jo litt sånn, det er jo litt morsomt at de har en gift shop der nå, at de har en souvenirbutikk i Auschwitz nå, det tror ikke de som var i Auschwitz tenkte at dette kommer til å skje i fremtiden, det kommer sikkert til å sende små, selge små sånne her kjøleskapsmaneter, det er ja, nei, det er jo helt... Det er masse absurde psykoting som er for seg de mørkeste temaene, men jeg synes det er morsomt. Og så skal du ta det til scenen, så må du få det til å bli morsomt for andre. Og der ikke er det alltid du får det til, så av og til så må du bare skrinlegge det, bare sånn, ok, kanskje dette var bare morsomt opp i mitt rare hode. Men jeg tror det er noe der. Det ser ut som det har gått bra, det du har plukket frem og tatt med deg på scenen. Publikumsprisen i 2023 fra Bergens Tidende, blant annet. Skal ikke trekke frem alle prisene sånn hele tiden, men jeg har noe lest meg litt, og det er jo ganske nylig, sant? Så det betyr jo at det du gjør, det skjer jo noe riktig. Ja da, jeg føler at vi har gjort det, og det var hele tiden, for jeg levde jo fra hånd til munn i starten her, sant? Så jeg satset jo på dette, så jeg hadde jo ingen ekstra jobb, jeg brukte alt på å drive stand-up Bergen og holde på å gjøre stand-up, men jeg tjente jo ingenting. Jeg husker jeg leste om hva lærere sånn og tjente, og de streiket og sånn, og sånn, det var jo suset hus for ja. Luksuslønn deres. For da hadde jeg sånn halvparten av en lærerlønn kanskje under der. Jeg levde jo under fattigdomsgrensen et par år der. Ja. Men jeg tenkte at det gikk noe frem, og det var noe litt mer neste år. Det var alltid en sånn jevn økning. Så den er heldigvis fortsatt. Og nå tjener jeg bra, og nå koser jeg meg. Nå tjener jeg mye mer enn en lærer. Hører dere lærere? Stand-up, yeah! Drit i det der yrket med utdannelse. Sats på stand-up. Ja, det var en ting i barndommen som min mor alltid gjorde, som jeg synes var veldig rart. Og det var, når vi var ute på gaten, og jeg hadde en flekk på skinnet eller noe sånt, så brukte hun spytt som såpe. Og så var det liksom sånn, ja, det er akkurat som såpe. Og det har jeg googlet, og det er faen ikke det samme i det hele tatt. Det er ikke de samme egenskapene. Spytt er bare spytt, det. Så min mor gikk rundt og spyttet på meg da jeg var liten, og det synes jeg er snilt å gjøre med en som er ni. Du har noen podcaster du også, ser jeg. Jeg har en podcast, Skamfest. Det var den første komikeren i Norge som startet med, det er med podcast back in the days. Men, ja, og så står det også at, correct me if I'm wrong in Norwegian, at du var verdens første til å vise stand-up på kino. Nei, i Bergen. I Bergen. Nei, ikke i verdens første. Nei. Her står det verdens første. Nei. Jeg er verdens første som har gått på kino i Norge. Ok. Så de har jo ikke vist noe... De har jo aldri vist det. Eddie Murphy, de gikk jo ikke på kino. Nei, sant. De måtte jo vi... De satt opp på 80-tallet, et fulle hus. Ja. Skjønner ikke hvorfor de ikke har vist mer. De kunne jo vist masse mer, men... Nei, det var jo egentlig oppe inn i Bergen, men så ble det... Det var jo pandemi, så de trengte innhold. Okay. Og mange filmer som ble holdt igjen. Ja. Og ventet på bedre tider. Jeg bare tenkte at dette er en kjempemulighet. Ja, så vi var de første som fikk opp en... Vi fikk ikke solgt det til noen, det var ingen som ville ha det, men så greide vi å få det på kino. Så det var bare gøy, det var jo bare sånn, ja, dette må vi bare gjøre drit i det økonomiske. Det er jo... Og så er de som fikk det opp på kino, de glemte jo å søke om koronastøtte, så det... Akkurat, ja. Det ble jo faktisk ikke noen penger ut av det. Det var ikke sånn at vi totalt rett i det. Hadde det kommet noen penger, så hadde vi tatt det, men... Men apropos kino og visning, leste jeg noe om at du har et show, at showet ditt nå skal ut på noe strømme, eller på... Nei, nå har vi filmet Netflix? På Ole Bull, filmet vi med Jørnes Josef, ja. Og hans...
hans gjeng, Juicy Productions, han har jo lyst til å, han er jo også en sånn her fyr som ildsjel som drar i gang ting. Så, så han har lyst til å produsere mer stand-up specials og ta det opp på et høyere nivå. Så han er sånn, jeg trenger ikke å få noe særlig penger for det. La oss bare, hvis vi får solgt det, kan vi få litt penger, men la oss bare gjøre dette så billig og bra som mulig. Så kult. Så han tok med seg crew over fra Oslo, hadde vi noen lokale folk, og så ja, lyssatte de det, og ja, flinke folk da. Han som skal drive med sånn fargekorrigering, han som gjorde det på verdens verste menneske. Så, så Oscar nominerte folk. Så det er liksom, det er flinke folk da. Hva sier du, Befring? Nei, da går det vel an å snurpe sammen. Har du jo tenkt å komme litt inn på denne roast og podcastene dine, som jeg personlig synes er jækla vittig, og det er jo ikke grenser for hva du kan spøke med, og du er jo frittalende så det holder, og det var du jo litt inn på her i sted, men igjen da, noen føler seg krenket til deg, og noen føler, du får jo aldri alle til å like alt, og sånn opplever jeg litt med de podcastene dine, og spesielt den skamfrelst da. Ja, det bør ikke være målet heller, liksom. Eller det er jo sånn, der er jo det fordelen med å ha en podcast som ikke har noe tilknytning til noe særlig. Sant? Hvis du blir sånn, du ser på Sofie Lise, du kjøpte opp på NRK, så må hun plutselig, så må hun tilpasse seg et system, og hvis du går liksom over grensen der, så ryker du rett ut. Så hvis, når du står selv, da er det bare det selv å takke. Og du står der naken og alene. Men så får du lov til å bare være 100% deg selv. Men med en gang du begynner å lage noe for andre, så må du begynne å tilpasse det, og da begynner du å... Ja, det kan gå begge veier. Noen ganger blir du bedre, andre ganger så blir det liksom... Det blir en sånn utvannet versjon av humor. Og, ja, det er ikke utvannet versjon av humor som har appellert til meg. Jeg liker Monty Python og ja, Ricky Gervais, folk som bare gønner på, er 100% vel i seg selv, og så får det bære eller briste. Men det er jo liksom det jeg vokste opp med, og ja, det er litt for lite humor, synes jeg, for tiden. Det er lenge siden det kom en bra komedie. Det er jeg, 100%. På 90-tallet var det dum og dumme, og alle elsker meg. Ja, det var så herlig de filmene, Kingpin, ja. Det var 80-tallet, det var stappfullt av komedier, og nå er det langt mellom komedier, altså. Tell Spoonmaker true. You can't triple stamp a double stamp. You can't triple stamp a double stamp, Lord. You can't triple stamp a double stamp. Lord, Lord. You guys, enough. Du er sikkert godt vant, men siden vi gjør dette helt på uten noe, så kan jo Ståle... Her er noe, i alle fall da, som en takk, Kristoffer Kjeldrup, en liten overrekkelse fra Rema 1000 på Fjøsanger som sponsorer denne podden. Her er min hatt. Ja, ja, ja. Litt påskesnop å drikke. Det er jo gull. Din sønn kan også drikke den der, tror jeg. Ja, den er alkohol. Nå vet jeg ikke hvor gammel han er, men jeg antar han... Ja, han drikker alkohol, han er 7. Ja, han er godt innenfor. Herregud, han skal jo kunne sin vin og han blir god for meg. Ja, det er sant. Du, tusen takk. Selv takk, det var veldig hyggelig. Besøket, ja, så bra. Veldig koselig. Supert. Kan jeg bare spørre, hva blir neste? Skal du ut på veien med showet nå? Ja, nå finner vi... Hva er planen videre, bare for å høre om det? Nei, vi prøver å finne et par nye datoer med hva det dumte rundt omkring i Norge. Så jobber jeg enda med saken, og så klipper vi denne specialen, så den håper vi er ferdig til høsten. Hvor skal den komme? Nei, det vet vi ikke enda. Nei, okay. Den skal vi klippe, og så prøver vi å selge den inn til hvem som vil ha den. Ja. Så håper jeg at vi drar hjelpen fra Jønnes og hans nettverk, og... Ja, og hans blikk på hvordan ting skal se ut og klipping og alt det, at det blir bra nok til at folk faktisk har lyst til å kjøpe det. Og så skal jeg begynne å jobbe med nytt show sammen med Jan Tore, som også jobber med sitt show. Så vi skal teste stoff, som jeg har begynt å kalle det. Så det første skjer i Fyllingsdalen teater, så vi skal teste stoff i Fyllingen. Hallo! I Fyllingsdalen i juni, så det dukker nok opp et par show med meg og Jan Tore etter hvert. Så blir det jo stopp på de andre etablerte scener rundt omkring. Og bare jobbe opp en ny time, halvannen også. Så må vi finne en titel på det, og så får vi et nytt show opp på scenen om et år eller to også. Så det er en ny runde. Herlig. Bare begynne å glede seg da. Ja. Jeg gleder meg i hvert fall. Så bra. Takk skal du ha. Jeg tror verden seriøst går mot det bedre. Og hvis det gjør at jeg får mindre ting å hate og må slutte som komiker, så må jeg være ærlig at det er det verdt.
Dette har vært mitt show. Tusen takk for meg. Vinny, Vinny, Vinny! Og med det sier vi takk for den hyggelige praten, Kristoffer Andreas Dedekam Skjelderup, og vi ønsker deg alt godt videre på humorreisen. Og så ville Kristoffer at vi skulle informere om at lydklippene du har hørt gjennom episoden her, de er hentet fra videoer som ligger tilgjengelig på YouTube, og åpent for alle, selvfølgelig. Og lenket til kanalen som han har selv der, den kan du finne i episodeteksten. Takk for praten, Kristoffer, og takk for lytten, kjære lytter. Lev og le, vel og mye, og ta vare på både deg selv og din neste. Vi høres!